Jag tänker inte den här handbilden. Inte den bakåt som är ställd, den här sån. Ja, har du fått det? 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 Ja, har du fått
all look up now, it's not all in. Det kan vi göra med en gång. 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 Det kan vi göra med en gång.
that? Make sure. How about a desk? Ja, men vi kan ikke gjøre noe smalere enn det, uansett, nå har vi ikke klaring. Bare, du kan klare å stå sånn, du står jo ikke, du er jo ikke der. Nei, du er en menneske. Stille, skal vi se. Det er jo ikke noe problem, det. Ja, men kan jeg ikke ha litt nærmere? Vi overlever nå. Kom igjen, Anna! Klart det! Er det noen flere på 30? Ja, så jeg gikk høyt i morgen. Er det siste forsøket ditt? Nei, var det fjord da? Det var hele kjøkken vi har fått dette her. Så bra, nå har jeg fått dette. Kom igjen, klart det! Ja, bra! Da det 35 da? Noen på 35? Ja. Nå står det etterpå. Ja, nå står det etterpå. Nå må du se på det. Ja. Ja, men vi... Thank you.
På det som sitter och ser på det, det är fullt lagligt att pröva för exempel att ha kändigt på det man var.